Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Ikke gå glipp av våre nye interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bildeikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Takk for at du så på. Skriv i kommentarfeltet hvis videoen var nyttig. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.